en sånn gammeldag som å sitte helt på gulvet. Sånn som Arnold gjorde i Parkingarven. Nettopp, ikke nettopp, men ikke så lenge siden du kom hjem fra VM. Stemmer. Første VM-deltakelsen. Ja. Hvordan var den opplevelsen? Det var utrolig kult. Det var det. Jeg veldig fornøyd med egen innsats. Bare gode vibber fra det å bli ferdig og hele opplevelsen å være der. Møter mye, mye gode mennesker som har mye godt å si. Få gode tilbakemeldinger, få innsats, prestasjon og presentasjon. Så det var kult. Mm. Du vant jo NM noen uker før det. Ja. Og var formen bedre til VM, eller var det omtrent det samme, eller hva? Jeg veide litt mindre. Men sluttresultatet var litt stress, litt varmeforskjell, og så litt, jeg har litt mye fly rundt konkurransedagene, som følte at jeg fikk litt mer vann, men jeg var allikevel litt skarpere. Så det var litt lettere, men litt mer vann enn til NM. Mm. Så litt stresshormoner inni der, så... Ja, ikke sant. Hva ble resultatet til VM? Jeg fikk en delt åttendeplass. Ett poeng unna finalen, og det jeg liker å si da, det at det var tre poeng unna femteplassen. Ja. Det var delt 6.-7. Og delt 8.-9. Det var veldig tight. Ja, veldig tight. Det var det. Og det var 15 stykker med totalt? Ja, 15 stykker, ja. Ja, så da kan man si at det var et bra resultat det da? Jeg er veldig fornøyd med det. Absolutt. Og nå videre da? Har du lagt noen planer allerede, eller? Det er mulig. Ingenting du vil si, kanskje? Jeg er veldig gira. Jeg har ikke noe grunn til å slappe av og ta en pause fra det her. Jeg tenker at man må svi mens hjernen er varmt, og tilbakemeldingen er ikke nødvendigvis at jeg skal vokse på meg 10 kilo med muskler. Det er at jeg må bli mer, mer komplett da. Så jobbe med svakheter er ikke så vanskelig som å gro mange kilo muskler. Ikke sant. Så hvis jeg holder litt grann overskudd, og ikke nødvendigvis la meg gå helt, så vil jeg kunne klare. Mm. Du sier jobbe med svakheter, hva noe spesifikt? Jeg trodde ikke du skulle ta det. Det er for andre å finne ut. Ja, det var det. Så... Men Classic Fysik, det var jo nå første gangen det var på NM. For du har jo stilt i vanlig Classic bodybuilding tidligere. Ja. Og det var godt å slippe å dra seg ned da, det er vel snakk om noen kilo der for deg? Ja, det er det. Jeg veide inn på 95 cirka, og litt mer. Jeg kan veie 96. Og jeg sikret meg med tre kvarter i bastua for å klare den vekta. Der igjen så måtte jeg fly dagen før, og det er ikke helt heldig da, sånn for vannsamling og sånn, men jeg veide vel 5 kilo mer, i hvert fall, enn det jeg kan veie i Classic bodybuilding, så det har veldig mye å si for sluttresultatet. Ja. Det har det. Og det må jo ikke minst være veldig deilig å slippe å dra av de 5 kiloene der. Ja, det er det. Det er det. Så man har jo tidligere så har man kanskje gått litt ekstremt ned for å klare den vektnedgangen de siste dagene. Og når man gjør det, så er det ikke så lett å komme opp igjen på en dag oppkarbing eller 2 dager oppkarbing. Mm. Så det blir fort at man kan ende opp enten med litt mer vann, eller ikke det trykket på scenen, eller ja, i hvert fall ikke 100% da. Ja.
Så jeg følte meg ganske mye bedre nå, hvor jeg da kunne komme nærmere 100% enn det jeg har vært noen gang tidligere. Det blir rett og slett litt enklere å treffe formen på en måte. Ja, det gjør det. Mm. Så det er jeg veldig fornøyd med. Ja, det skjønner jeg. Jeg er veldig fornøyd med at klassen kom til Norge. Ja. For min del i hvert fall. Ja. Grunnen til at jeg legger meg litt bakpå her er for å få mer tykkelse på nedre del av rygg, da. Så lærte jeg en god venn som heter Kai Green. Han ikke så god enn meg da, men... Litt kult å si det, da. Ja, det kult å si det. Men han... Det er for å få ut nedre del og dybden jeg snakker om, da. Og så prøve å få høyt antall repetisjoner og litt tyngde, skal vi øke gradvis tyngde. Mm. Ja, for man hører jo ofte at man ikke skal legge seg ned i det man får beskjed om. Ja, man gjør det, men jeg tror det er et veldig bra nybegynnerutgangspunkt å holde ryggen rett. Og så etter hvert så kan man begynne å utforske litt med hva som funker for en, da. For å treffe forskjellige deler. Altså både bevegelsen og i sted tok vi brett, nå tar vi smalt. Og justere sånn, så er det... Vi sitter samme sted, men det er en helt annen øvelse, og vi treffer et helt annet sted. Mm. Så, men... Anbefaler absolutt for nybegynnere å holde ryggen så rett som mulig. Og trekke ned mot brystet så langt det går, da. Mm. Så når du begynner å bli mer viderekommen, så kan du utforske litt. Hvor lang diet kjørte du? Det var ganske lang. Etter fadesen, jeg stilte i fjor også, NM. Og det var liksom halvveis diet, halvveis innsats. Endte på en fadese femteplass. Så ble jeg litt bitter. Tenkte at ikke igjen. Så jeg tok en litt lengre diet. Tror jeg startet i begynnelsen av juni, og så hadde jeg spisedager ganske langt frem, som holdt motivasjonen oppe, forbrenningen oppe, og så kunne jeg da holde vekta mye bedre, da. Ja. Spisedager er ikke marsipankake og alt jeg kan trykke i fjeset, men det er bare mer karb, stort sett. Mer ris, mer potet, mer havregryn. Kanskje en banan eller litt nøtter. Jeg er veldig glad nøtter, da. Så. Spise seg litt mye mett, rett og slett. Ja, få en sånn metthetsfølelse. Ja. Tenker at det... Altså, sukker er liksom ikke... Det har blitt noen sjokolader også, men... men sukker er liksom ikke nødvendigvis det jeg sikter på. For å... Det er ikke... For å få insulinet jeg har spisedagene, som noen velger å bruke det til. Det er bare rett og slett for å... eller det blir jo for å få opp insulin nå, men ikke den super oppgangen for å så ligge på sofaen og sove. Og ja, det er liksom gode økter, mer metthet og litt fyldere fasong, da. Mm.
Nå efter VM då, har du haft någon träningsfri eller någonting, eller var du rätt tillbaka i gymmet på måndag när du kom tillbaka? Ja, rätt tillbaka alltså. Jag tror jag hade väl inte nog inte en dag engang tror jag hade. Man har gjort det här i hvert fall 13, 14, 15 år da. Mm. Det är liksom det blir liksom inte bara att ta en paus för att man är sliten, men jag blir bara mer gira av och har lust på mer. Ja. Aldrig varit en sån ta en paus typ av kvar. Jag vet inte om det är min negativa sida eller vad det är, men men du har fått spist upp där lite i hvert fall. Ja, jag har gått upp 17 kilo tror jag regnet meg fram til. Ja, så litt mer har det blitt. Men du føler deg litt bedre da? Ja, mye bedre. Overskudd. Masse overskudd. Trener tyngre. Det er på en måte det man savner i 2-3 siste månedene, er vel å kunne gi alt på gymmet. Ja. Trener 100%. Jeg har jo 2 hunder som krever nok oppmerksomhet også. Så da er det å få gått turer med dem, gått lengre turer, ha litt mer tålmodighet, sånn generelt. De kanskje er glad at pappa er tilbake til normalen. Ja, det var, på slutten så var de ikke så koset en gang, så de skjønte at det var utrolig snille og gode, så. Så ja, de er veldig glad for at jeg er tilbake. Kanskje jeg kan si da, det er jo litt av mine svakheter da. Det er dybde rygg. Bredden og sånn er jo kanskje bra nok. I hvert fall sånn utifra andre type proporsjoner i kroppen. Men dybde er kanskje noe jeg kan jobbe litt mer med. Hvis du skal dra litt i dag. Dra litt i nærheten av hofta for å få mer tykkelse. Blir vi kanskje har sett på nedtrekken, bredt nedtrekk også, men i utgangspunktet blir det mer på tykkelse. Ja. Så ikke kødd med teknikken. Det er det jeg kommer til å legge meg litt bak på nedtrekken. Mange som er så raske med å si, ja, gjør det ikke riktig. Nei, men jeg gjør det riktig for min del, så. Ja, ikke sant, du gjør det andre nå. Ja. Og så ser treningsopplegget litt ut. Har du kjørt splittprogram, skjønner jeg. Hvor mange dager har du opptatt på? Jeg liker å... En annen negativ side er jo det skuldre, altså fremover. For å få litt størrelse på skuldre, skal jeg prøve å trene litt tyngre på skuldre. Jeg vet ikke om det har blitt bortprioritert eller hva det har, men det blir jo ofte til at man... kanskje når tidligere jeg har prioritert bein, da, så har det blitt at man prioriterer kanskje litt bort andre ting som på en måte har vært i orden. Og så når beina kommer opp, så ser man at jeg må ha skuldra likevel. Så jeg skal prøve å få inn skuldre litt oftere og litt yngre. Så jeg kommer til å kjøre skuldre med bryst. Det har jeg ikke gjort så mye før. Så da blir det bryst, skuldre. Og så rygg eller bein kommer litt an på når på tiden jeg får trent, fordi bein er ikke noe hyggelig å gjøre på kvelden. Men rygg eller bein, også da rygg eller bein dagen etter, det kommer litt an på, som sagt. Også tar jeg, jeg trener jo cardio hver dag da, med de små. Så når det er, jeg kjører samme splitten da, 2 ganger i uka da. Så da blir det bryst 2 ganger i uka. Rygg 2 ganger i uka, og bein 2 ganger i uka. Så... Og så bare begynner vi på den igjen på søndager. Samme dag, ja. Armdag? Kjører du ikke noe spesielt på armdag, eller? Nei, jeg har egentlig ikke noe armdag. Og det er jo kanskje det folk sier er best hos meg, så... Ja. Det har jo blitt mye armer opp igjennom, da. Jeg vet ikke hva jeg skal si om armene. De får jo kanskje litt lite oppmerksomhet fra meg, men de får mye oppmerksomhet fra andre. Så det er jo greit. Noen er kanskje litt mer genetisk anlagt for å gro spesielle deler av kroppen. Ja. Så det skal ikke lyve, jeg har trent armer også.
Men de får ju uansett kört sig då om du kör bröst och rygg två gånger i veckan alltså. Ja ja. Och det igen är inte det som trängs mest prioritering heller. Så då kan jag heller prioritera det som tränger mer uppmärksamhet då. Ja, inte sant. Mm.